Takk, president. Mitt spørsmål går til olje- og energiministeren. Det er flere tiår siden første verneplanen for vassdrag var vedtatt i Stortinget. Grunnlaget for vernevedtakene for de første verneplanene var langt dårligere enn det vi har i dag. Flere kommuner ønsker nå å få vurdert vernegrunnlaget i en del av de vassdragene som var med i verneplan 1 og 2. Hva råd vil statsråden gi til de kommunene som nå ønsker å få ny vurdering av vernegrunnlaget og vernestatusen i sine vassdrag? Statsråd Terje Riis-Johansen. Regjeringen vil øke den fornybare energiproduksjonen betydelig. Utbygging av mer vannkraft vil stå sentralt i denne sammenhengen. Det er viktig både av hensyn til klimautfordringene, den framtidige kraftoppdekningen og for å sikre økonomisk vekst og næringsutvikling i distriktene. I regjeringserklæringen har vi sagt at fortsatt utbygging av vannkraft skal skje både i form av en bedre utnyttelse av eksisterende vannkraftstruktur, samt gjennom skånsom utbygging av nye prosjekter. Stortinget har gjennom 6 vedtak vernet viktige nasjonale naturkvaliteter og et representativt utvalg av norsk vassdragsnatur. Den avsluttende suppleringen ble vedtatt av Stortinget gjennom vern av Vefsna i juni 2009. Det er riktig at grunnlaget for verneverdiene ikke er like godt dokumentert i de eldste verneplanene. I dag er adgang til å bygge ut små kraftverk opp til 1 megawatt i vern av vassdrag dersom utbyggingen ikke er i konflikt med verneverdiene. Ytterligere utredninger kunne nok vist at verneinteressene ikke er like sterke alle steder, og at det kan finnes utbyggingsprosjekter over 1 megawatt som kan gjennomføres uten å svekke verneverdiene. Uansett vil hovedvekten av mulige nybygginger ligge i vassdrag som ikke er vernet. Ved den avsluttende suppleringen forutsatte Stortinget at det skal etableres et prøveprosjekt med en helhetlig forvaltning i Vefsnavassdraget, der det kan legges til rette for mindre, skånsom vannkraftproduksjon fristilt fra maksgrensa på 1 megawatt. Planprosjektet i Vefsna kan gi oss viktig informasjon om verneverdier og utnyttelsespotensial. Jeg mener det fortsatt er en rekke gode prosjekter som kan bygges ut utenom de her verna vassdragene. Innsatsen bør etter mitt syn derfor først og fremst rettes mot en forsvarlig utnyttelse av vannkraftpotensialet i vassdrag som ikke er vernet. Representanten Lødemel til oppfølging. Takker for svaret, og takker for en viss åpning i forhold til det spørsmålet var. Vi vet at det i dag blir langt skånsommere utbygginger av vassdrag enn det som var i 70-80-åra, og det er en viktig moment å ha med seg også i saken her. I Finnmark, i Kvænangen kommune, de ønsker at Badderelva å vurdere å få opphevet vernegrunnlaget, eller få dispensasjon fra vern for å bygge ut småkraft med potensial på 35 GWh. Det var altså vernet i verneplan 2. I min egen heimkommune, i Hornindal kommune, ble Hornindalsvassdraget utbygd i 60-åra, Tussa-utbygginga, og den ble vernet i 70-åra. Slik at der vernet en da et vassdrag som var utbygd. Og det er store og mange paradokser i den saken. Mitt spørsmål til statsråden er om han har forståelse for de kommunene og de som da ønsker å få vurdert vernegrunnlaget i sine vassdrag. Riis-Johansen. Jeg både forstår og synes isolert sett også det er bra at det er et lokalt engasjement for å utnytte potensialet for å produsere fornybar energi. Og så vil det uansett være et behov for nasjonale, overordnede retningslinjer, føringer, som bidrar til at summen av utbygging og det å ivareta viktige naturverdier, at det går i hop. Og det er jo prosesser som Stortinget er godt inne i og vel kjent med. Jeg tror, som også representanten Lødemel tar opp, at vi kan få erfaringer når vi nå ser måten å foreta utbygginga på, som kan gi grunnlag for å vurdere det her på en annen måte fremover enn hva som ble gjort for 20-30-40 år siden. Og nettopp derfor så blir dette prosjektet i Vefsna viktig, for da kan vi se på nettopp det her i praksis, om det er mulig å klare å forene hensynet til kraftproduksjon, klimapolitikk og vern på en bedre måte gjennom litt ny tenking i forhold til hva som er gjort tidligere. Representanten Lødemel til oppfølging. Takker for svaret. Kraftutbygging er viktig. Det ser vi ikke minst nå med de kraftprisene og de utfordringene som er i dag. En annen side av litt samme sak, det gjelder konsesjonsvilkårene i mange vassdrag. De skal revurderes, og det er lang kø i forhold til revisjon av konsesjonsvilkår.
I regjeringserklæringa Soria Moria II har regjeringa lova å føreta en gjennomgang av regelverket for revisjonssaker, dvs. reglene for modernisering av gamle konsesjonsvilkår. Kan statsråden opplyse hva departementet har gjort i saka så langt, og når blir Stortinget forelagt en slik sak? Statsråd Riis-Johansen. På det siste så er det jo gjort en konkret beslutning knyttet til Vinstravassdraget, og så er det en prosess på det som representanten tar opp, på det generelle regelverket og rammene knyttet til revisjon. Når da revisjon og konsesjonsprosesser blir trukket fram som viktige fra representanten Lødemel her, så vil jeg samtidig benytte anledningen til å si at der vi reelt sett nå har den største utfordringen for å realisere småkraftprosjekter, er inn mot nett. Vi har et for dårlig nett i Norge. Det ser vi ikke minst i den delen av landet som representanten Lødemel kommer ifra. Og skal vi realisere gode småkraftprosjekter i Møre og Romsdal, i Sogn og Fjordane, så må det bygges mer nett. Vi må akseptere kraftlinjer, vi må akseptere fysiske inngrep som bidrar til at det er mulig å koble seg på nettet for de her produsentene. Hvis ikke, så kommer vi fortsatt til å være der vi er nå, at potensielle småkraftprosjekter ikke kan realiseres fordi det ikke finnes kapasitet til å ta unna produksjonen.